Vi skal møte Lars Rinnan. Han en av Norges fremste eksperter innenfor robotics og kunstig intelligens. Så Lars, da jeg stod utenfor, så introduserte jeg deg at du en av Norges fremste tankeledere innenfor robotics og kunstig intelligens. Jeg leder et selskap som heter Nextbridge Group, som jobber med alt fra business intelligence til artificial intelligence, kunstig intelligens. Min rolle jo egentlig å lede deg i riktig retning og sørge for at alle har det bra. Kunstig intelligens handler om at du har maskiner som nå lærer selv. Huawei har jo lansert en telefon hvor du faktisk kan da dra kameraet ditt over et eller annet objekt, og den vil da fortelle at dette her gress, dette her en hund, dette her en blomst. Når du har muligheten til å ha sånn type teknologi i lomma, og da også deg i hånda, hva det har å si for det samfunnet vi lever i nå, og kanskje da fremover? Så det har jo skjedd en revolusjon her. Kunstig intelligens er jo egentlig et begrep fra 1953, så det ikke noe nytt. Men det først nå at du har liksom nok data og nok prosesseringskraft, nok lagringskraft og nok overføringskapasitet til at det går an å bruke. Og så kommer det da plutselig også på telefonen, ikke sant? Som er helt fantastisk. Og det endrer jo måten vi agerer på. Altså, vi sitter der og har veldig mye informasjon tilgjengelig. Og alt er liksom bare et spørsmål unna. Du tenker å taste, du kan bare spørre, ikke sant? Det er kult. Det er veldig kult.